På Flekkerøya, nærmere bestemt i den idylliske Lindebøskauen 80, har historielaget plassert sitt museumsbygg. Dette er et populært møtested for befolkningen og interesserte besøkende som vil forøke sin kunnskap og viten om Flekkerøya før i tida, med bilder og god lokalkunnskap. Dette store, flotte og romslige bygget er også velegnet til selskapelige sammenkomster av alle slags familiebegivenheter. Det går fint an å ommøblere bord og stoler ettersom hvor mange gjester som kommer. Man bestiller bare dag og tid. Lokalet har også et tilstøtende, velutstyrt kjøkken. Praktbygget har selvfølgelig sin egen avdeling for sjeldne antikviteter til allmenn beskuelse, med et unødvendig, fullfaglig omvisning av samlingene. Sist, men ikke minst, er dette samlingsstedet ei perle og et yndet samlingssted for søndagskaffen for folk som bare vil treffes for å småsnakke over en kopp kaffe og et kakestykke. Vi topper denne infoen med en anbefaling om også å følge disse flotte fiskeskøytene videre opp på loftet for å beskue resten av denne flotte malerisamlingen som Leif Nilsen har donert til historielaget, samt også mange andre unike klenodier. Det er store og gode parkeringsmuligheter i gangavstand rett ved siden av bygget. Velkommen til et hyggelig treffsted. For mer informasjon og bilder, se flekkerøyhistorielag.no.